Hei og velkommen til Learn i samarbeid med BI og Digital Norway. Dette er en podcast i vår serie om endringsagenter, og der vi har tidligere intervjuet endringsagenter fra tre flotte klynger, Node, Proneo og Valide, så skal vi nå egentlig til sakens kjerne, og det er faktisk BI og Digital Norway, prosjektlederne som var med oss gjennom hele prosjektet, hvor vi rett og slett har ikke bare samlet gode historier, men hatt en serie med workshops for å finne ut hva bedriftene egentlig trenger av opplæring for å kunne jobbe bedre med transformasjon og endringsledelse. Det er da Sunniva Larsen fra BI og Anita Fjuk fra Digital Norway, og de har jobbet så tett sammen gjennom dette prosjektet at nå er det rett og slett umulig å skille dem av også i podcast-sammenheng. Det var et utrolig gøy prosjekt, må jeg si, fra Learns side, og vi har rett og slett vært heldige at den innovasjonen på prosess som dette prosjektet innebærer, det er finansiert da av Diku og Kompetanse Norge, men det å finne opp nytt opplæringsinnhold innebærer også å finne noen nye metoder og modeller, og den eksperimenteringen og reisen har vært veldig spennende å gjøre med BI og Digital Norway her. Ja, i like måte. Så det vi skal egentlig snakke om er hva er det viktigste vi har lært, og de innsiktene da, som bedriftene har kommet frem til at de trenger for å skape en modell for livslang læring om endringsledelse. Før vi snakker om læringspunkter, så håper jeg at vi kan bare kort snakke om dere. Hvis dere forteller oss litt om hvem dere er, personlig og faglig. Og så, hvis jeg lar dere velge hvem som starter, så kommer dere til å være som disse to engelske tvillinger som sier after you, after you. Så jeg foreslår at vi starter med Sunniva. Ok. Ja. Jeg er jo en litt annerledes type, tror jeg, i mange sammenhenger. Jeg har en veldig altså bakgrunn med mennesker og det å følge opp mennesker som i utgangspunktet har utfordringer og problemer. Så jeg startet som sosionom og begynte veldig tidlig å interessere meg for nye måter å gjøre ting på, for det var jo nok av problemer å ta tak i og ikke så mange gode løsninger. Så jeg, allerede fra 2001 så startet jeg å jobbe med innovasjon og teste ut og prøve ut nye måter å følge opp mennesker på. Så kom jeg etter hvert inn på bedrifter og organisasjoner og har jobbet med det nå de siste 10 årene. Jeg synes det er utrolig spennende og lærerikt. Og nå jobber du med det fra BI. Hvilken rolle? Ja, jeg er leder for studentopplevelser på eksekutiv. Og eksekutiv på BI, det er vi som jobber med etter- og videreutdanning for voksne mennesker. Vi er jo ganske gode på å være tett på næringslivet i utgangspunktet, og det tenker jeg er en kjempestyrke. Men vi ønsker å bli bedre, og det opplever jeg at dette prosjektet har bidratt til. Det er virkelig, virkelig spennende. Og der har jeg hørt også gjennom dette prosjektet at dere er også veldig flinke til å innovere på studentopplevelser. For denne livslange læringen, ikke minst i bedriftssammenheng, må skje på litt andre premisser enn det den gjør når man er fulltidsstudent i starten av livet sitt. Kan ikke du si kort om de nye studentopplevelser også? Jo, det jeg kan si at vi alltid er opptatt av på BI, det er jo nettopp det å tilpasse undervisningen sånn at det passer inn i ekstremt travle menneskers liv. For dette er jo folk som er i 100% stillinger, ikke sant? De har familie, de har venner, de har mange forpliktelser. Så da er det ekstremt viktig at de har tilgang til artikler, pensumlister og alt det de har behov for når de har det behovet, da. Så vi er opptatt av å hele tiden strekke oss lenger for å treffe på de behovene. Og da er vi nødt til å være tett på, snakke med de, evaluere systematisk hvordan de opplever å være hos oss, og også være i front på det digitale. Og det har vi jo virkelig tatt noen kvantesprang på nå den siste tiden med korona, da, som vi jo kanskje kan komme litt tilbake til. Kan være en veldig god endringsagent, krise også, ikke sant? Og det kan vi komme tilbake til. Men dere snakket om mini-caser som da
kan lages for eksempel av sånne som Learn. Dere har også workshops hvor dere samarbeider godt med for eksempel Digital Norway. Og det er dette her flermodale som vi nå begynner å få til å funke i praksis, at liksom, det er mange forskjellige måter til en læring som jeg synes har vært utrolig spennende å observere også i denne prosessen. Ja, helt enig. Det har vært viktig for oss å kjøre en god prosess her. Ja. Og da har vi vært opptatt av at vi må starte med å snakke med de som er interessante i denne sammenheng, og det er de som skal ta kurset. Forutsatt at det blir et kurs da. Ikke sant? Og det er jo nettopp SMB-ene i Norge. Og da var det viktig å gjennomføre intervjuer. Og da var vi helt avhengig av at klyngelederne valgte ut noen endringsagenter for oss. Og der har de gjort en kjempejobb. Så vi har fått gjennomført mange intervjuer og fått mange gode innsikter da, som vi bruker videre. Ja, kjempegøy. Og den prosessen rundt disse workshopene, hvor vi har på en måte startet med en ganske åpen problembeskrivelse og landet på noe veldig konkret til slutt, den har du jobbet veldig tett sammen med Anita på. Og Anita er en prosessmester med lang fartstid i nettopp det å tilrettelegge for innovasjonsprosesser, og som nå jobber i Digital Norway. Kan ikke du fortelle litt om din reise, Anita? Ja, det kan jeg gjøre. Jeg brenner jo veldig for innovasjon og omstilling. Jeg er jo mer komplisert, jo mer trigget blir jeg egentlig, for å få til noe nytt. Så det er vel liksom kjernen av meg. Bakgrunnen min er informatikk og teknologi. Jeg er en doktorgrad fra Institutt for informatikk, Universitetet i Oslo, men med fokus på nettbasert læring. Så jeg var jo også heldig å bygge opp en nettskole på 90-tallet, som da for så vidt var case i doktorgraden min. Og jeg har jo fulgt med BI egentlig hele veien, nettopp på grunn av den bakgrunnen. Og når vi nå får dette prosjektet sammen i regi at jeg jobber i Digital Norway, så føler jeg at det er veldig mange sirkler er sluttet. Jeg får jobbe masse med innovasjon og endring som tema, og jeg føler også at vi innoverer i egenskap av hvordan vi jobber i prosjektet. På den måten vi involverer, og at vi jobber veldig tverrfaglig, som gjør at jeg har stor tro på at vi får til noe veldig bra for i et livslangt læringsperspektiv gjennom dette prosjektet. Og kan sette føringer både på BI, men også for universitet og høyskolesektoren generelt, for de er veldig dårlige på det her vi holder på med nå. Og det har noe med farta å gjøre? Ja, det har... Fleksibilitet til å definere hva læring skal være. Hva tenker du? Nei, altså de har jo en... Universitet og høyskolesektoren har jo en tradisjon som sitter godt forankret i kulturen deres. De beste professorene blir gjerne målt på publikasjoner på høyt nivå. Og når man skal sette sammen en ny kurs, så trekker man gjerne på det man allerede har fra før. I veldig liten grad kanskje ser på hva er det som er studentenes behov der ute. Det endres jo raskt, og enda raskere enn noen gang. Og det gjelder ikke bare studenter i arbeidslivet som er knyttet til etter- og videreutdanning, men også ordinære studenter. Hvordan kan universitet- og høyskolesektoren bli attraktive fremover også, og levere undervisning som treffer da behovet i markedet. Så jeg føler at vi gjennom, når vi startet dette prosjektet, så var vi et kjerneteam som ikke hadde jobbet sammen tidligere. Vi hadde alle en faglig kompetanse på innovasjon og endring og ledelse. Vi hadde alle en eller annen form for erfaringer fra næringslivet, men på forskjellige måter. Og kjente litt på det å være endringsagent. Har kjent litt på det å være endringsagent selv. Men vi hadde på mange måter da en felles språk og erfaringsplattform som gjorde at vi relativt raskt
klarte å sette I gang hva det vi må gjøre for å nettopp treffe den målgruppen endringsagenter I SMB-er. Og da benyttet vi av en innovasjonsmetodikk som vi alle kjenner til, kjente godt til og prøvde til praksis I andre sammenhenger. Og begynte ganske tidlig å sette I gang intervjuer av endringsagenter I SMB-er. Og det var jo for å forstå hva det deres utfordringer hva det de sliter med I hverdagen for å få til den endringen I sin egen virksomhet. At vi virkelig forsto de utfordringene og de problemene og forsto årsaken til hvorfor det bøtter. Det var helt grunnleggende viktig for oss. Slik at vi kunne på en eller annen måte senere I prosessen nærme oss noe som traff blink I forhold til det behovet de faktisk har. Noe av det jeg synes veldig spennende her, forresten Anita, jeg må bare kommentere at en av de tingene jeg har lært nå ved deg at når du har bestemt deg for å få I gang et prosjekt, så kommer det til å skje. Det ganske fascinerende, for det mange som vil mye og prater mye, men du bare gir deg ikke før det har kommet I gang, og før det skjer, og det beundrer jeg. Det kjempegøy. Og så jeg litt nysgjerrig på dette med å utfordre innholdet I læring. Ikke sant? For det vi definerer nå et nytt kurs. Altså, det ikke et nytt fagfelt, det å være en endringsagent I en SMB. Det har vi hatt I alle tider. Men hvordan kan du få studiepoeng for å ha lært deg hvordan du blir en god endringsagent, ikke sant? Og der har vi jobbet med bedrifter om, ok, hva mener de relevant innhold? Og så kan, ikke sant, Learn bidrar med veldig sånn konkrete intervjuer. Digital Norway pakker det inn I mer prosess og mer generaliseringer, og så kommer BI og pakker det inn I studiepoeng, som kan da forsvares med læringskrav og bevis for gjennomført læring, ikke sant? Og så det noe med å kunne være trygg nok til at ja, men dette jo studiepoeng, selv om ikke det liksom antall teoremer du har lært, men det noe med denne her case-based tilnærmingen og konkretiseringen av den endringen som skjer nå, som utrolig spennende her. Og Sunniva, du kan kanskje hjelpe oss å tenke litt rundt hvordan vet vi når noe nok for 5 studiepoeng? For jeg tror at dette blir et veldig viktig spørsmål I livslang læring fremover. Ikke sant? Vi kommer ikke til å finne opp hundrevis av nye fag, men vi kommer til å dytte inn masse nytt innhold I eksisterende fag. Og hvordan gjør vi det? Ja, da må jeg først skjule meg bak. Jeg ikke ekspert på hva som skal ligge I 5 studiepoeng, men der der jo veldig mange krav da, som blir tatt av myndighetene, så det ikke noe vi bestemmer selv. Ikke sant? Der noen sånne fastsatte krav som vi må forholde oss til. Så, men det vi kan gjøre noe med, det jo å gjøre noe med den slags type innhold da, som vi gjør her, ikke sant? Hvor vi tenker at podcast en genial måte å lære på. Man kan gjøre ting mens man lærer, ikke sant? Du kan være ute og gå tur, og så kan du høre om spennende bedrifter og hva de gjør. Altså det gjør noe med deg, det gjør noe med hvordan du reflekterer og alt, fordi du I en helt annen kontekst enn hva du vanligvis hvis du sitter og ser på en skjerm eller du sitter og hører på en foreleser I et klasserom. Da. Så vi bryter jo liksom opp tid og rom litt da, og gir mulighet for at man kan lære på ulike måter. Og det det jeg tenker veldig mange av SMB-ene trenger, fordi de så presset på tid. Og det var noe vi ikke overrasket over den innsikten, for det visste vi. Men det har vi virkelig fått bekreftet, ikke sant? At det skjer så mye, og det så mye vi burde kunne og burde sette seg inn I. Og så går drifta foran hele veien, ikke sant? Fordi du må levere, du må ha penger, ellers så det jo ikke bærekraftig. Men du må også utvikle, for hvis ikke du utvikler, så du heller ikke bærekraftig. Da vil du gå på dunken på et eller annet tidspunkt. Så det liksom det å klare den der spagatøvelsen, det å både drifte, men også utvikle. Og da tror jeg det blir viktig å tilpasse og tenke nytt rundt læring. Hva læring For læring mer enn å lese en bok eller å sitte og høre på en professor. Ikke sant? Læring jo masse praktiske erfaringer, og det ulike måter å lære på. Så det spennende. Men jeg tror også det med podcaster nå det en viktig del av læringsmaterialet her, og jeg tror at podcaster
det jo egnet for veldig, veldig mange studentgrupper, men jeg tror spesielt, så som du sier, at for voksne som trenger gode case, som de kan assosiere seg med og bli inspirert av, og kanskje våge å gå ut i en omstilling selv, da, når selskap X har gjort det, da skal jamme jeg klare det også, så det jo en inspirasjon til å våge å komme i gang. Og det som vi også en del av innsikten her, det jo nettopp det, at de skal se, ha vist caser som de kan bli inspirert av, men de også veldig opptatt av at de vil ha konkrete verktøy for å komme i gang, for det så veldig mange verktøy der ute, og spesielt for ECB-ene, så med tiden, de har ikke mulighet og tid til å sitte eller kjøpe konsulenttjenester som gjerne kan hjelpe dem i gang. Men de har heller ikke overskudd til å liksom google seg fram til riktig verktøy og gjøre den utforskningen. Da. Så vi jo, i tillegg til disse podcastene, så vi jo veldig opptatt av å kunne tilby de en verktøykasse også sånn at de raskt kommer i gang. De raskt får prøve å teste verktøyene. Altså, de raskt får prøvd seg på hvordan er det å intervjue en kunde, for eksempel, for å få den innsikten. Hvordan kan de lære seg å raskt komme opp med noen skisser, slik at de får tilbakemeldinger fra kunder, at de får prøve seg, de lytter til caser og får da teorien som ligger, som det faglige tunge fra BS sin side. Da. Sånn sett så dette samarbeidet helt ypperlig, ikke sant, i forhold til de voksne som i arbeid og trenger kompetanse på fyr. De får podcaster og caser. De får teorien fra BI, som tunge, og den teorien har brand på det. Og så får de verktøykassa fra Digital Norway. For det, jeg har lyst til å stoppe litt ved den verktøykassa. Dere har laget denne veilederen. Det tror jeg var også i samarbeid tidligere, blant annet med teknologiformidling. Ja. Og det, jeg synes det veldig fascinerende, for det som problemet ofte at man kan snakke seg helt vill på teori rundt omstilling, digital transformasjon, endringsledelse. Og det litt fort sånn at alle tror de egentlig født ganske gode til det, ikke sant? Men det så mange verktøy at til slutt så vet man ikke, i frykt for å velge et ikke-perfekt verktøy, så vet man ikke hva man gjør, ikke sant? Eller så bruker man all tid på prosess og kommer ikke i mål. Eller. Så der har dere rett og slett valgt ut noen verktøy som dere vet vil fungere med, la oss si, norsk linne, våre type styrker og utfordringer, og så får dere bedrifter til å komme i gang. Ja. Er det sånn å forstå? Ja, det hele tanken. Fordi at det jo sånn som du sier at man vet ikke hvor man skal lete, hvor man skal lete og hva man skal lete etter. Og det jo overhovedet ikke en fullverdig verktøykasse. Det finnes mange andre verktøy. Men vi har valgt ut noen grunnleggende, sånn at du kan tørre å starte, begynne å starte og tenke litt nytt. Begynne å eksperimentere. Og så blir du mer og mer moden på det, og kan selv søke etter andre verktøy, eller lage nye verktøy selv. Så det er jo rett og slett for å komme i gang, og våge å komme i gang. Og det som var viktig med hensyn på de valgene, de verktøyene, det finnes jo som sagt så mange verktøy der ute, det er jo basert på ganske mye. Det jo ikke bare basert på teorier her, det jo basert på mange års erfaring av de som har vært med å utvikle det, basert på veldig mye erfaring som jeg kjørte i Telenor. Det basert på erfaring med å jobbe med SMB-en i Digital Norway, så det en syntese av teori og erfaring her som gjort at vi endte opp på det vi gjorde. Ikke perfekt, men det en start. Og så har det vært viktig for oss nå, i denne sammenheng, å teste ut de verktøyene og få tilbakemelding fra de endringsagentene som ønsker å ta dette studiet hos oss. Da. Og der har vi også fått tilbakemeldinger på ting som går an å justere på. Det har også vært veldig, veldig nyttig. Vi må gjøre det så enkelt for folk, altså, fordi det så krevende å velge mellom både hva du skal fokusere på og hvilke verktøy du skal bruke.
Og så da, når vi da har gjort det valget litt lett for dem, så er det I hvert fall lettere å gå I gang. Ellers så tror jeg det lett fordi at man bare skyver på ting og utsetter og utsetter. Jeg har lyst til å spørre dere på en måte om de viktigste innsiktene, hvis vi kunne listet dem opp, men før vi gjør det, en av de som dukket opp underveis, som vi egentlig visste litt sånn implicit, men det var dette her med at noe av problemet egentlig å få lov til å komme I gang. Ikke sant? For måten vi måler ledere på, litt sånn som det vi måler I undervisning, egentlig alt det som ikke nødvendigvis passer med en sånn type smidig universitetsmodell. Mm-hmm. Tilsvarende det med bedrifter også, ikke sant? Og veldig ofte så det de som mest innovative, la oss si det nivå 2 eller 3, eller også det prosjektledere, ikke sant? Men det å få budsjetter til det, det å få tid og ressurser til det, det å få lov fra toppledelsen, eller ikke minst fra styret, ofte en utfordring, ikke sant? Ja. Og der det også noe vi har snakket om, hvordan skaper du rom? Ja, det jo, dette jo en kjent ting. Jeg husker en av de vi intervjuet sa noen ting om at han arvet alle de gamle spiralpermene fra forrige CEO. Og det sier jo litt om hvor han står hen. Men jeg tror det også sier litt om hva som kanskje... Det veldig mange ledere der ute som mangler nok og tilstrekkelig kompetanse på mulighetsrommet innenfor digitale teknologier. Og det setter ganske store føringer for hvordan de kjører skuta videre og motiverer da medarbeidere. Og ikke minst lar dem få lov til å eksperimentere og få tid til å eksperimentere. Som ganske en grunnleggende atferd. Da. Jeg tror det bunner veldig mye usikkerhet hos ledere og styre også, at de har ikke nok kunnskap til hvordan de skal navigere seg I dette landskapet. Så det vi må gjøre da, som en del av kurstilbudet, eller videreutdanningstilbudet, og hvordan vi kan hjelpe endringsagentene til å få gjennomslag hos lederne I egen virksomhet. At de utruster dem med noen verktøy som gjør at de lettere kan komme igjennom og få et goal for at de skal kjøre eksperimentelle prosjekter med digital teknologi på generelt basis. Og det vi ofte ser også at endringsagentene jo ofte lederen I virksomheten også. Så det jo ikke alltid at det en annen person. Men utfordringen også altså den forståelsen for hva ledelse for noe. For den for mange litt sånn svart-hvitt, enten eller. Enten så det liksom gi slipp ledelse, og så det opp til alle folkene å på en måte forstå selv hva de skal gjøre omtrentlig. Og så har du den andre enden av skalaen, hvor det liksom regler å følge opp hele tiden og pisk, ikke sant? Og veldig gammeldags forståelse av ledelse. Og så det jo noe med at det ligger kanskje et eller annet sted imellom her, da, hva som hensiktsmessig ledelse. Og det jo ikke en fasit heller. Det jo ikke sånn at dette svaret på god ledelse. Vi kan jo se på forskningen og finne mange trekk ved hva som god ledelse, men det vil jo alltid være at man må tilpasse det til den kulturen som den rådende på bedriften. Da. Og det ikke noe quick fix, ikke sant? Så jeg tror at noe alle har uttrykt I dette innsiktsarbeidet jo at de trenger å forstå mer om endringsledelse og hva det Og det så fristende å gå på en sånn der femtrinnsmodell. Nei, og vi må kjøre på nettopp den modellen, ikke sant? Fordi det når vi gjør det, da får vi det akkurat, da får vi det til, liksom. Og så det ikke sånn, liksom, for det så komplekst, da. Det så mye mer du må gjøre enn å bare følge en femtrinnsmodell. Så det å få på de her gode fagfolkene som virkelig kan dette med endringsledelse, som vi heldigvis har på BEI, så vil på en måte folk lære mye mer, og så må de selv finne litt sin form på det. Da. For det nettopp ikke en fasit. Du må tilpasse den til kulturen og miljøet på din egen arbeidsplass. Og det er krevende. Det tar tid.
Og en ting til jeg må spørre, og så må jeg spørre om dette med liste av på en måte, kort, sånn oppsummerte innsikter. For det dere snakker om nå, Anita og Sunniva, at dette dreier seg egentlig også om kontinuerlig ledelsesutvikling. Og så jeg tror ikke det sånn at man tar dette kurset, og så har man blitt en fantastisk endringsleder, men man må nesten teste seg selv. Og dette sånn at man egentlig, kanskje årlig, burde ta en sånn ny modul da, hvor man bidrar med egen selvinsikt til fellesskapet og får på en måte neste utfordring, og så nesten en sånn utviklingssamtale med seg selv, som man kjører årlig. Altså jeg bare tenker, vi snakker om kontinuerlig strategi, men vi har ikke snakket nok om en sånn kontinuerlig ledelsesutviklingsprosjekt. Jeg har inntrykk at mange bedrifter tror at ja, nå har vi kjørt et kjempefint sånt ledelsesutviklingsprogram, så nå er vi home free for de neste 5 eller 10 år. Eller, altså, i stedet for å tenke at dette er nesten som tannpuss. Ja. Jeg tror at du skal være, altså endringsledelse i dag i en digital tid er jo noe helt annet enn det var bare for 5 år siden. Så krever at du må være en lærende leder. Altså du må lære hele tiden selv og oppdatere deg. Du må være villig til å lære av de som er bedre enn deg i organisasjonen. Altså det kan noen tilfeller være at du som leder blir coacha av eksperten i organisasjonen. Absolutt. Du må være i mye større grad opptatt av hva som skjer der ute i markedet og tilrettelegge for en tilpasningsdyktig virksomhet. Og du må ikke minst være den som er den kulturelle arkitekten i virksomheten. For det hjelper ikke hvor god strategi du har hvis ikke du bygger en kultur som støtter opp under den strategien. Og da må du motivere folk til å eksperimentere, du må motivere folk til å tørre å gjøre noe feil. Og du må også selv stå fram som en som, ja, jeg har gjort noen feil i dette prosjektet, eller denne beslutningen, eller hva som helst, men jeg har lært følgende. Så du må være en leder som også viser at du også lærer underveis. Det tror jeg veldig på, og så tror jeg at det er en kjempeutfordring, dette her med at folk er redde for å feile, at det skal være en sånn, at du skal, det er de gode eksemplene liksom, som løftes frem, og ofte der det er et vellykket resultat. Og det er ikke uten grunn at Digitaliseringsdirektoratet har feiltrinnskonferansen for offentlig sektor. Ikke sant? Ja. Og dette er jo ikke unikt for offentlig sektor. Dette ser vi jo i SMB, dette ser vi i store organisasjoner, dette ser vi i store virksomheter. Alle opplever at det er krevende å stå fram og vise læring man har gjort da, ved å feile. Men der har vi mye å gå på, og det er sikkert mange grunner, mye kultur og mange årsaker til at det har blitt på den måten. Da. Men jeg tror det er viktig. Men man feiler jo ikke, man lærer jo. Ja, man lærer. Så det er en lærende kultur da. Du skal være ganske trygg på deg selv, og at det er ok å være det feilbarlige mennesket. Det er den eneste måten å være et menneske på. Da. Og det tror jeg det er veldig viktig at vi driver og minner folk på. Da. At ikke, altså, det finnes ikke en perfekt leder, og de som får til mest har kanskje feilet mest også. Ja. Jeg har lyst til å gå innom prosessen vår også, så hvis vi prøver å oppsummere innsiktene, hva er det viktigste vi fikk ut av dette her? Ja, nei, altså, vi har delt opp i tre. Det ene punktet er dette med omstilling og innovasjon. Og så er det dette med digitalisering. Og så til slutt så er det dette med ledelse, som er hovedpunktene. I tillegg så er det også andre områder, da. Men vi har valgt å fokusere på de tre. Og hvis jeg da starter med omstilling og innovasjon, så får du bare spille inn, Anita. Ja. Så er det da særlig dette med rotårsaker og manglende forståelse av hva som er det egentlige problemet vi skal løse. Det er det veldig mange som snakker om. Og det er jo mangfaldsert, det handler jo om mange ting. Men det å liksom bruke tiden nok, da, det blir viktig. Så det å lære folk opp i hvordan identifisere rotårsaker, det er definitivt noe de trenger. Vi vet jo det, og det er jo sånn vi er av natur, at, og særlig hvis vi er litt sånn løsningsorientert, at vi går alt for fort inn på løsning. Og da er det en liten sannsynlighet på at du treffer blink der ute, og de som faktisk skal bruke det.
Vi gifter oss med løsningen i stedet for å fortsette å huske problemet, ikke sant? Ja, det mange som sitter der og lager ekstremt gode utgangspunkter, gode teknologiske løsninger uten å vite hvorfor de lager det, og hvilke problemer vi skal løse med den løsningen. Sånn at dette her det blir bare mer og mer viktig i en sånn digitaliseringskontekst hvor det er så for veldig mange lett å switche, både når det gjelder tilbud av produkter og tjenester, så det er liksom virkelig forstå hva er det problemet vi skal løse, det er helt essensielt. Kan jeg bare kommentere helt sånn fra siden, for jeg sitter og tenker på at en av de prinsippene jeg har lært meg som investor i da gründerselskaper innen teknologi, det er å slutte å høre på hvor fantastisk produkt de har og hvor god market match det er og så videre, men at det egentlig, altså hvis jeg ser at det er et problem som jeg også opplever er veldig viktig og verdig, ikke sant, og jeg ser at de er helt obsesst med å løse det problemet, så tenker jeg at dette har en sjanse til å gå bra. For da prøver du fra mange vinkler, ikke sant? Og du ender opp kanskje med en helt annen produkt eller tjeneste enn det du trodde i utgangspunktet. Men poenget er at problemet er jo der, selv om alt mulig annet har endret seg. Ja, ja. Og det er det som er styrken med å jobbe på den måten, som for så vidt har vært våre kjerneprinsipper i å utvikle dette videreutdanningsløpet også. Det er jo at vi hadde noen hypoteser om hva som skulle være innholdet i kurset, for eksempel. Men gjennom prosessen, da, gjennom å involvere de reelle brukerne, dvs. endringsagentene, så har vi endret vi kurs. Vi er fortsatt ikke helt sikre på hvor vi ender den til slutt. Men du må vite at det er prosessen og innspillene fra brukerne her da, som er helt avgjørende for oss. Og det er også en type utfordring som SMB-ene møter, hvordan de kan lære seg den prosessen og forstå dette bedre. Bare for å forstå, Sunniva og Anita, hvis det første området, det var da omstilling og innovasjon, ja. Og der var på en måte kongstanken å fokusere på kjerne... problemet på rotårsaken. Hva er problemet vi skal løse? Hva er rotårsaken her? Og område 2 var? Ja, da er det jo da for eksempel at den etablerte virksomhetspraksisen dominerer, og det styrer utviklingsprosessen. Ikke den nye måten å jobbe fram initiativ på, men mer dette her etablerte. Siloer og hierarkier og ja. Sånn har vi gjort det før, type. Ja. Det er veldig mye, det er igjen med den kulturen, og det går på ledelse også. Sånn har vi gjort det før, det funket, eller sånn, dette prøvde vi før, det funket ikke, derfor så gjør vi det ikke. Så det er litt sånn, man søker det trygge da. Ja, det ligger i oss, helt naturlig. Og så er det et annet punkt som også går litt på det samme, dette med at det er en manglende erkjennelse av at gamle systemer ikke fungerer, eller ikke er optimale lenger, og så vi tviholder på den gamle løsningen, for den kjenner vi, ikke sant? Det er en utfordring som mange endringsagenter står i. Og så er det også dette at man ofte glemmer dagens ståsted, før man begynner å peke ut strategi og hvor man vil videre. Det er ekstremt viktig å ha koll på hvor du faktisk står, og hvordan situasjonen er nå, før du begynner å tenke ut hvordan du skal komme deg videre. Da. Det er også et problem. Og så er det dette med tid og engasjement. Det er utfordrende å få fart og fokus. Å balansere ulike kulturer i virksomheten, av de der mer etablerte og de som vil utvikle og gjøre ting på nye måter. Og så er det dette med involvering. Å involvere de ansatte og forstå utfordringer og rotårsaker igjen. Deres perspektiv. Skape engasjement og involvering i omstillingen. Det er utfordrende. Så det jeg hører dere si er at vi samler et sett med konkrete verktøy som hjelper disse her, ikke bare strateger og teknologer, men også disse kulturarkitekter som Anita nevnte, til å ha et felles språk med organisasjonen og begynne å bevege organisasjonen mot en tilstand som blir mye mer lærende og utviklende. Ja.
Vi har laget jo på en av disse workshopene, så hadde vi en ordsky, hvor vi liksom skulle få innspill på hva det som er de største utfordringene dine i hverdagen, det å være en endringsagent. Og da kom jo for eksempel kultur opp som en gediget stort, skilte seg veldig ut. Jeg tror nok, og det tror jeg gjelder for veldig mange nå, selskaper, er at man må klare å løsrive seg litt fra det etablerte og kjente som man har vokst på et suksess med, og tørre å legge til rette for litt mer eksperimentering og nytenkning. Og da få til den balansen, da, det en utfordring. Men jeg tror man det helt essensielt å begynne der for at man skal lykkes fremover. Så det nok, og det ikke nødvendigvis sånn at SMB-ene her noe dårligere. Det kanskje større stelt å være stelt med de store tankskipene i Norge, for der det enorme kulturer som må rigges ved. Og som man veldig identifisert med også, på en måte. Det blitt sjela di, ikke sant? Så, men kultur endrer seg jo ikke over natta. Men hvis man får da prøver seg litt i noen små prosjekter for eksempel, og har noen gode suksesshistorier basert på sin egen virksomhet, så begynner det gradvis å endre ting. Jeg gleder meg til å ta dette kurset selv. Jeg har lyst til å bruke nå et par minutter på slutten egentlig å spørre dere litt om selve workshop-prosessen. Jeg synes også prosessen var ganske innovativ. Vi har kjørt da 3 runder med workshops. Dette traff oss midt i koronatid, hvor alt ble kjørt digitalt. Jeg synes det har vært ganske mye god innovasjon der også, hvor vi gikk fra å måtte ha disse breakout sessions etter noe felles innlegg, og så oppsummere til å si at nei, det vi synes morsomst, det egentlig breakouts. Og brukte mesteparten av tiden på det, til at Sunniva lærte oss å tegne, og det å bruke litt andre hjernehalvdel for å liksom uttrykke hvor vi og hvor vi skal. Kan ikke dere si kort om på en måte, de 3-4 viktigste lessons learned da, fra denne prosessen med workshops for å utvikle en kurs? Da? Ja, jeg synes jo, altså, vi hadde jo tenkt at dette skulle være fysiske workshops, hvor det skulle være rett og slett kreative øvelser, hvor vi utfordret dem litt på det de kanskje møter i kurset. Når koronaen kom, så måtte vi omstille oss og tenke, skal vi legge ned det? Skal vi droppe det? Nei, vi dropper det ikke. Det er viktig å få den innsikten. Så da var det da å finne nye måter å tenke, få den innsikten fra brukerne og involvere dem, eller fra endringsagenten og klyngene. Så da kjørte vi disse workshopene, og vi hadde idégenerering online. Det trodde vi ikke skulle gå i utgangspunktet, så der var vi jo veldig liksom, smånervøse, men det gikk kjempebra. Og du hadde tegnekurs, og det har du aldri gjort nett før, og det funket det også. Så vi har jo virkelig eksperimentert i prosessen, for at vi skal ha den involveringen av SMB-ene og klyngene i det. Så jeg tror at vi har lært masse av det, og kanskje også utfordre oss selv på at vi tør å kjøre den type kreative prosesser også nettbasert fremover. Ja, jeg tenker også det at vi fikk faktisk ganske mye ut av det formatet. Vi hadde ikke trodd at vi ville få så mye ut av det faktisk i forkant. Det vi på en måte ikke da får da, på samme måte vil jeg si da, det jo mer den der at du får observert mye mer av det fysiske, ikke sant? Når du til stede i samme rom, da, du får jo et mye større bilde enn hva du får. Og det altså noe med nærheten, da. Når man har det digitalt, kontra det å være sammen og møtes og faktisk ta på hverandre. Så det, jo, men fikk vi mye innsikt, og det var veldig nyttig. Så jeg er glad dere utfordret meg på digital tegnekurs, for jeg var ikke så keen. Men det gikk jo jommen ikke bra, så det jo, vi må jo hele tiden være litt, litt sånn ubehagelig læringsfasen, da, for det jo da det skjer endringer. Du var jo litt skeptisk i forhold til ideutvikling på Zoom, da. Og det var jeg også. Det var jeg også, for å være helt ærlig. Men jeg synes det var utrolig gøy å være på de workshopene. Og jeg synes dere har også vært veldig flinke til å velge ut hvem som skal være der. Jeg tenker at det var veldig klokt å både ha klynger
og noen veldig sånne sterke klinger, men også ha SMB-representanter da. Fra litt forskjellig bakgrunn, også vi hadde alt fra museumsdirektører, ikke sant, og frivillighet til folk som jobber med verdens beste riggselskap. Ja, det var en god blanding. Det var veldig spennende folk vi hadde med, da. Og de var jo utrolig, de ga oss veldig tillit, da. Og de var veldig åpne og ærlige, og det vi jo helt avhengig av, skal dette her gi verdi, da. Og det tror jeg også en viktig læring, fordi selv om dette var egentlig noe som de bidro med for å skape deg et nytt kurs, da, så var det en læringsprosess og en inspirasjonsprosess for dem også. Og det er en veldig fin måte å på en måte få dem til å gjøre det igjen, da. Ja, ja, ja. Så de liker jo å være med og påvirke, og de setter jo litt sånn agenda på seg selv. De skal jo ta kurset, de vil jo bli tilbudt dette gratis. Så det klart at de er jo med i utviklingen av hva de selv skal få studiepoeng for. Så det en unik mulighet for dem også til å få studiepoeng for noe som virkelig de trenger i hverdagen sin. Så det jo en gavepakke til dem. Ja, det. Det er gavepakke til dem, og gavepakke til oss, og gavepakke til samfunnet. Det er... Ja. Ja. Jeg pleier å spørre folk om anbefalt lesing, og der foreslår jeg egentlig at vi samler noen av de bøkene som var nevnt underveis, med verktøy og så videre, og at vi legger det til i podcastteksten. Og så pleier jeg å spørre folk om de har en slags livsmotto. Har dere noe vi kunne legge på her? Jeg vil si først, ja. Jeg har jo rødt hår og fregner, selv om det litt rødere nå. Så jeg våger meg på et livsmotto, et sitat fra Pippi, som jeg mener jeg kan stå inne for i den prosessen vi har snakket om og generelt. Og det har jeg aldri gjort før, så det klarer jeg sikkert. Jeg synes den bra. Det passer fint, Anita. Ja. Mitt det samme valget, og det du må bare hoppe ut i det. Mitt motto, jeg lever etter det. Jeg tenker at det som kanskje at du hopper kanskje i vannet og blir litt våt, men du lærer fryktelig mye av å ha en sånn type holdning, så det er viktig. Veldig bra. Sunniva Larsen og Anita Fjuk, tusen takk for at dere var med oss både i denne podcasten og i hele prosessen. Det har vært utrolig gøy å være med dere og bidra til dette nye kurset. I like måte. I like måte.